Da var det sosiale kreden, den var jo mye, mye mer verdt enn de pengene DNB maste om at vi skulle betale inn på konto hver måned. Du og jeg var medlem av samme klubb. Vi likte de samme tingene, og 90% Oslo. Vi gjorde ikke det, så det var vi. Vi må satse against the rest. Så hei, jeg heter Klas Olsen. Jeg drev Sovot fra 1994 til 2003. Var Hedons potet på mange måter. Medeier og gründer og avslutter, ikke minst. Hadde du kunnet gjort 90-tallet på nytt i dag? Aldri. Det ville aldri komme en sånn... For at alt er for fragmentert med all informasjon som er tilgjengelig og alt. Bare dra på en klubb, skjønne seg med en låt, tasten inn. Hvis du likte den, så likte du disse, og så autosynk, og så den duster. Og utgangspunktet var jeg og kompanjonen min der, som hadde vært i New York og på en aftenklubb som heter Nels, hvor vi så den merkelige kombinasjonen av gammelt jazzorkester oppe i andre etasjen og Houseklubb i underetasjen. Lydekjent, ja, ikke sant? Det var, hvis man skal se sånn tilbake på det, så synes jeg kanskje de første årene var liksom, de mest spennende, men det var også kanskje det mest kaotiske, for da hadde vi jo ikke peiling på hva vi drev med. Det var jo liksom, ja, det var jo gutteromsfest, bare flyttet ned i en kjeller midt i sentrum. Hei, jeg heter Morten Moxnes, drev Hedon fra 92 til 2002. Ja, det der var hemmelig. Det var det som var greia. Det var hvor du og jeg visste om det, men ikke du, på en måte. Og det var, det bundet oss sammen, men... Nei, nå er det liksom behagelig å se tilbake, men det var jo tidlig etter at man stengte at man kanskje ikke hadde de samme gode tilbakeblikkene, da. For det var jo en volatil tid, en ujevn reise. Det var veldig ups and downs. Selv om kanskje alle ser tilbake på det som en stor suksess og fest hver dag, så var det jo. Det var jo også dype daler etter de høye topper. Nei, altså, vi hadde jo, det er veldig mye spørsmål om denne silingen og sånn, så det gikk vel egentlig på det at hvis vi ikke kjente deg, så vi hadde jo en veldig lang sånn gang. Så vi så deg veldig godt an, og vi visste at vi måtte holde av plass til de faste gjestene. 90-tallet, hva gjorde du? Nei, da var jeg jo ung gutt da. Som en ung vampyr på vei ut i Oslos underverden, eller ja, underliv. Hvordan var det å drive Sovot på 90-tallet? Det var en livsstil. Det var noe helt annet enn det utelivet er i dag. Vi var en gjeng med kompiser som startet det sammen uten noe penger og bygde møbler og scene for egne hender og med familie og venners hjelp. Og ikke noen store penger til å starte opp. Så det var nok veldig mye mer moro. Men kanskje litt lavere kvalitet enn det er på utelivet i dag, men det var utrolig mye morsommere. Bygge en scene som vi mener ikke fantes i Oslo på den tiden. Så var det ting jeg hadde bodd i Manchester i et halvt år, kom hjem og ville bygge den klubben man ville gå på selv. For den var ikke der, så da måtte man gjøre det selv. Så det å få folk til å danse etter musikk som vi digget, og som ingen kunne danse etter, så vi måtte lære folk til å begynne å danse etter den sjangeren vi er fan av. Så det var på en måte skapekraft da. Og så ble det masse konserter å få. Etter hvert så ble det da en stor drivkraft å få de artistene man ønsket å komme til byen. Men det var egentlig ikke utgangspunktet. Og Hedon gikk jo gjennom mange faser på en måte. Vi skiftet jo musikkstiler eller vektla veldig. Selv om funken var en sånn gjennomgangsgreie, så var vi liksom, vi vandret jo mellom jazz og hiphop, house. Alt liksom hadde sin stund, da. Den der på Ibiza og sånn også, jeg hadde sett at den musikken der den funker inne også, i klubbversjon. Det var ikke så hardt, men i klubbversjon. Så da fikk vi jo med oss Geronimo og flere av de andre nye DJ-ene innenfor hans. Hvor begynte du på Last Train? Jeg begynte i 91. Det var fordi jeg var jo stamgjest der i og for seg, fra 85 omtrent. Og det var et par av de jeg gikk på videregående med som jobbet der.
Jeg husker veldig godt når Maxi Jazz fra Faithless, han var vel med en annen band eller noe sånt, de var jo og spilte der nede et par ganger. Jeg husker møter med Das FX, The Fugees tok jo over hele det nedre dansegulvet og med 20 stykker bak barn, og det var helt syk kveld. Og så hadde jeg noen år oppe i Bø i Telemark og jobbet med konserter der, og så da jeg flyttet tilbake til Oslo så ble jeg bookingansvarlig da, på Landsbyen. Vi begynte med konserter på den tiden. Så da var det jeg som fikk ansvaret for å arrangere søndagskonserter etter hvert, og så ble det konserter. Vi snakker om Happy Days. Ja. Var det Hedon bare Happy Days? Nei, det var jo ikke det. Hva skal man si? Vi hadde jo nok trøbbel med næringsetat. Politiet var veldig på oss en periode. Jeg er liksom litt usikker på hvorfor egentlig. De begynte liksom å komme ned i full uniform og lyse på folk med lommelykt og det var liksom litt uforståelig. Jeg prøvde liksom å få nøstet opp i det der, men det var egentlig ikke noe svar å få, egentlig. Brannvesen hadde vi masse problemer med. Skjenkekontrollen? Ja, herregud. Brannvesenet var jo sånn, de har jo kontroll en gang i året. Og så har de jo et sett med regler, men det er opp til hver enkelt brannmann til hvordan de tolker det, da. Så jeg tror vi hadde noe sånn kapasitet på 480-520, det var liksom det som var kapasiteten da. Og så var det en på besøk som bare satte det ned til 150. Og så er det jo det å ha masse unge folk ansatt. Det skaper en del problemer, altså ja, folk som er på fest 7 dager i uka, altså å holde styr på de, det er ikke alltid så lett. Selv om det var kanskje ikke det verste, men... Hvordan var det å drive Hedon i så mange år? Ja, det forandret seg veldig. Det var jo en ganske lang periode, da. Så det er liksom, på begynnelsen så var det jo liksom, da var det jo nytt og alt var spennende og sånt. Så de... Musikkinteresserte. I hvert fall fra 87 så ble det liksom en helt tydelig musikkprofil på stedet. Alternativ rock og pop. Og etter hvert et viktig konsertsted for mange Oslo-band først og fremst. Beste klubb? Da er jeg litt innabil, men beste, jeg vil si at det var de beste klubbene, vil jeg heller si. Og for meg, så de beste klubbene var å starte med Christiania. Jeg synes Laurent Garnier spilte på Christiania, var helt fantastisk. Og Ole Torvik skapte en klubb der som var... De hadde høy respekt, og de hentet inspirasjon fra utlandet. Her på Skansen, oppe mange år, jeg var ikke så mye på Skansen selv, men jeg var jo på noen narspiller. Så er det jo Morten på Hedon, som jo ble den, på en måte, den kommersielle undergrunnsklubben. Og så er det jo Klas på SoWat. SoWat gjorde jo en enorm god jobb på 90-tallet. Og også Last Train med Mini, hvor de hadde veldig, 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 veldig mye tøffe ting. Og sist, men ikke minst, Jazzid, som vi drev selv i 7 år, og hadde 120-150 konserter og arrangementer årlig. Så jeg vil si alle klubbene på 90-tallet hadde en helt egen kulturell kred, som ja, jeg opplevde i hvert fall ikke i dag, men så var det før smarttelefonen, så vi rapporterte ikke til alle andre som ikke var der. Vi måtte snakke med de som var der.